Halloen, folkens! Da kan du bli med meg på en 5-minuttsøkt som kan bli til 10, 15 eller 20 for den som skulle. Det kan brukes flere ganger. Vi starter med å ha tyngden på en fot. Leker litt skøyteløper. Vi flytter tyngden over til andre siden. Og her kan vi da gradvis øke både intensiteten i form av hvor langt ned vi går, og hvor langt vekk fra beina vi klarer å komme når vi skyver fra side til side. Du styrer dette her selv. Du kommer lenger ned hvis du kjenner for det. Vi begynner uansett der vi er. Og hvis du har lyst, så kan du gjøre et lite hopp. Lande kontrollert. Uansett, vi flytter tyngden fra side til side. Og du jobber så langt ned som du kjenner for akkurat nå. Og hvis du ikke har varmet opp, så tar du det naturligvis enda litt roligere i begynnelsen. Så kan du heller dra på når du gjør dette her på runde 3, kanskje 4. Men husk, en her, det er alldeles strålende. Kjør med 2 tak til. Og stoppa der. Kjempeflott. Da kan vi komme oss ned på bakken. Jeg har ikke matta her, men det er klart, det kan du ha. Og så begynner vi på en runde med gode push-up. Dette er push-up, folkens, bare så du vet det. Du kan gå lenger ned, og du kan stå på tå. Du går så langt ned som du kan. Ha gjerne blikket 30, 40, 50 cm framfor deg. Vi skal ha 20 sekunder til nå med push-up. Kjenner du at du må ha en liten pause? Helt i orden. Kjenner du at du vil utfordre litt mer? Ja, så har du selvsagt muligheten til å gå lenger ned og til å stå på tå. Kjør inn de siste 10 sekundene her nå. 2, 1, og stopp. Så skal vi ta motsatt siden og legge oss helt ned her nå. Sende armene frem. Trekke skulderbladene godt sammen her. Sende armene frem. Trekke skulderbladene sammen, og så løfter du deg samtidig så mye opp som du kan. Send armene frem. Nå ser jeg jo litt på deg, ikke sant? Ser du jobber godt, men du kan gjerne ha blikket ned i gulvet for å slappe av mest mulig i nakken. Bruke sete, rygg og bakside skulder for å virkelig få trekke deg sammen her. Vi kjører i 15 sekunder til. Du kjører da tempoet du kan, det som du føler for akkurat nå. Nydelig. Vi kjører en gang til. Og stopper der. Nydelig. Så kommer vi opp i planken, på kne eller på tå. Finner vi posisjonen her. Blikket pittelitt framfor oss. Suger ut til deg området rundt navlen. Utgangspunktet på kne eller på tå. Så holder vi her nå i 10 sekunder til. Da fortsetter du enten med dette. Tek en liten pause. Eller så kan du gå videre, og da tar vi kne litt fram, litt mer, eller helt fram til albuen. Rolle tilbake. Fortsett altså med planke på kne, eller oppe. Eller så kjører du fram annen hver side. Vi holder i 10 sekunder til. Kne, tå, eller så trekker du kne fram. 5, 4, 3, 2, 1, og stopp. Og vi kommer opp igjen. Kjempebra. Rister litt løs. Det er veldig lite som skal til for å få god effekt. Dette kan du kanskje gjøre hver dag. Vi tar et steg fram. Vi kommer ned. Avslapper over kroppen. Skyver oss tilbake. Steg fram. Og vi skyver oss tilbake. Her kan du holde deg i et eller annet hvis du trenger litt hjelp til balanse. Til å skyve ifra med. Du kan bruke en stol. Hjelpe litt til. Eller du kan ta et større steg. Og gi enda mer kraft på veien tilbake. Vi kjører i 10 sekunder til nå. Med gode utfall. Skyver tilbake. Kjempeflott. Jeg svetter i alle fall skikkelig bra. Om du ikke gjør det, helt greit. Men om du gjør det, så er det supert. Kanskje kjenner du nå at lysten til å gjøre enda mer allerede har kommet. Da kan du kjøre en runde til. Uansett, vi skal ha 2 gode, djupe knebøy nå. Til slutt, djupe, det er så langt ned som du kan. Og så venter vi. Ja, hold den der, hold den der. Nå går du opp på tå, hvis du kan. Eller så legger du inn et lite hopp. Nydelig.
Vi går ned, vent, hold, 5, 4, 3, 2, 1, og der har du gjort en aldeles strålende lite økt. Ta gjerne flere runder. Nydelig jobba.